man skal bli blant de beste, så må man selvfølgelig jobbe med de beste også. Jeg heter Adam Storlia. Jeg jobber som prosjektleder hos Increo. En prosjektleder så blir man en liten potet som må være med på alt. Increo er et webbyrå i Trondheim som er spesialisert innenfor kommunikasjon på digitale plattformer. Så da lager vi alt fra nettsider til nettbutikker og andre webapplikasjoner. I Increo jobber det veldig mye forskjellige folk, og litt av jobben min er å få dem her til å snakke sammen og jobbe bra sammen. Hver mandag så er det byråmøte. Da er det en oppdatering på alle prosjektene vi jobber med. Resten av uka går med til møter med kunder, både ut til kunden og her til oss. Vi er jo veldig tett knyttet opp mot kundene i og med at vi har laget nettløsninger deres. Da blir vi en naturlig sparringspartner i forhold til hva de bør gjøre på nett. Muligheten er til å jobbe med de største merkevarene i landet, og muligheten til å kombinere det her administrative med det kreative. Denne økonomiforståelsen tror jeg er viktig å ha, at man skjønner hvordan bedriften fungerer og hvordan man får den til å prestere bedre. Jeg bruker jo ting jeg har lært på BI hver eneste dag, både bevisst og ubevisst.